Da har vi fått kebab her. Kundeservicen, altså han som jobber her, han var ganske snill. Spurte om hvilken YouTube-kanal det var og så videre. Men nå skal vi teste kebaben. Yes, greit. Så tar vi en bit her. Den smakte veldig digg. Det gjorde det. Men så var jo det alle anmeldelsene med. Så da tenker jeg egentlig at dere skal få en oppdatering på hvordan det gikk med oss siden det var klart flere som sa ifra. Dere får mildt sagt vite om det skjedde noe galt etterpå.